Det var Oslo helga. April-mai, det er så kjøpte jeg et par billetter til Rockefeller. Det skulle være show på Rockefeller. Det skulle være live podcast, fotballpodcasten med Bernt Hulsker. Bernt Nikolai Hulsker. Og jeg som er en grei fan av romstalinger som kan fortelle historier. Jeg bestemte meg for å reise dit, jeg tok med dama. Vi kjørte ned over til Oslo. Vi kom ned der i... vet ikke, fem tida på onsdagen. Og døren på Rockefeller åpnet klokka 7. Dum som vi var, så... eller, da var jeg kanskje mest nyfær, men drøya til... Så var det siste minutt med å komme oss ned på Rockefeller der, og køa var en mil lang. Altså først så trodde vi var ganske lang, men det visste jeg at det, køa startet ned på gata. Ja, sykkelvei og gangfelt og sånt, det sto tvers over gata der. Og så trodde jeg at det... Inngangen var sånn midt på bygningen, liksom, der vi så da. Men så viste det seg at køen, altså vi så jo køen, den gikk jo enda lenger, og den gikk rundt bygningen, og så inn midt på baksiden der. Og vi ble stående der, og vi var jo langt baki. Men det kom jo folk etter oss, som stod enda lenger bak. Og jeg forstår ikke at noen i det hele tatt, unntatt kanskje 3-4 stykk, har fått med seg... Altså, hva som skjedde på scenen da. Og da jeg hørte, altså vi kunne ligge og sitte hjemme og hørte på, altså jeg hørte en podcast, for jeg så ikke en drit. Og samtidig så var det tomt for både Hooch og Gin Fizz i banen når jeg kom inn. Så det var jo greit show da. Og etterpå da så var DJ Hulsker på John D. Rett til siden. Og så klart måtte jeg dit. Og kanskje halvveis inn i min første Gin Fizz noensinne. Så ble jeg stående da, rett ved siden av Mats Hansen, Erik Follestad og Helene Olavsen. Og så kom liksom Bernt Hulsker, Jamel Rake, han Jon Martin fra Sarpsborg. Og jeg fikk en idé. Altså jeg stod og tenkte litt for meg selv, jeg var ganske stille og super, jeg liksom tenkte sånn, pan, jeg skulle fått med en av disse her, kanskje helst av Bernt på en av videoene mine. Mens jeg står der og tenker, så tikker inn en snap på telefonen.
fra en Joakim Fiskerstrand, og der står det, Oppland, der står det, fy faen så dårlig vi er, ha-ha, liksom. Ja, hva skjedde nå, liksom? Det var kamp. Kamp mot Hano på Haramsøya. Jævla lang reise. Så dere vet, så reiste vi til Fjørtofta, så litt lenger nord. Litt enda lengre reise. Bare et par dager tidligere. Og vi tappte 7-0. Sender jeg en snap tilbake da, så hva, hvordan gikk det da? Hva skjedde liksom? Nei, vi tappte. Ja, hvor mye dere tappte da? Nei, 7-1, sa han. 7-1. Jeg tror ikke på han, jeg skulle til å svare. Så tikker jeg inn. Jeg får jo varsel da, fra min fotball. Om alt som skjer med både A-lag og oss. Og tikker inn. Får jeg samme varsel, han har ruttet opp i her. Der står det FK Sykkeven, nei, Hano, FK Sykkeven 2, sluttresultat 7-1. 7-1! Tenk å reise på Fjørtofta og Haramsøya på, i løpet av 4 dager, og slippe inn 14 mål og score 1. Det høres ikke bra ut. Nei, det er ikke bra. Jeg har ikke noen forklaring på det, hvorfor det gikk så dårlig. Men planen min da ble at det få en av disse karene her til, eller kanskje flere av det, kanskje alle liksom sier et eller annet sånn, tenk å reise ut på Haramsøya og Fjørtofta og slippe inn 14 mål. Tenkte jeg, altså pitchet ideen til damen, stod rett ved siden av, og sånn, bare flirer av meg. Bare drog fra meg all selvtillit. Og så bare, nei, avblåste jeg ideen da. Ble litt lei meg, og gikk på debanen og kjøpt litt til. Og da skal vi begynne å røyse meg opp igjen da, og bare, kom an, gi det nå da, du får til dette her, sånn, det blir artig. Men nei, det skjedde ikke. Muligheten var der, men den forsvant. På grunn av ho. Det er ikke min feil. Ho. Så hvis dere er misfornøyd med denne videoen her, så er det hinner sin feil, ikke min. For jeg hadde en plan. Det skulle bli så bra. Å herregud. Clickbait. Fem, minst. Men det skjedde jo andre ting også i Oslo. Vi var i Botanisk hage. Vigelandsparken. Og på Bislett stadion. To dager på da. Første dag, KK Mila. Ja, Muden og søsteren og søskemannen mitt. Jeg sprang ikke Mila da. Jeg sprang en halv mil, men det er jo bra det også. På vei ut av Bislett etter KK Mila, så så jeg det at det er så vidt en stor banner på utsida. Det stod, jeg liker å kalle det FC Lyn Oslo. Neste hjemmekamp, 3. september klokka 18.00. Det var ikke hva som helst hjemmekamp, det var lokaloppgjør mot Lokomotiv Oslo. Jeg tenkte, dette må jeg få med meg. Dette her må jeg få med meg.
og jeg fikk med meg. Med litt av det. Det sto 2-1 til pause. Nummer 10 på Lokomotiv Oslo. Skorte fra, etter faen, det var 35-40, kanskje 45 meter. Peisen i mål. Det var fantastisk. Altså, det var overraskende bra nivå på disse karrene her. Det er jo 3. divisjon. Men det er jo klart, det er jo Østland. Altså, det går ikke sammenlignet med 3. divisjon på Sunnmøre, tror jeg. Men, ja, det var 2-1 til pause, ja. Og jeg tenkte, for å unngå køa da, i kiosken, så skal jeg dra igjen til andre gang startet, for rakk liksom ikke å få kjøpt det jeg skulle i pause da. Så cirka 2 minutter ut i andre gang, så går jeg i kiosken. Tenker jeg, her er jo bare sånn 100-120 stykker på stadion, så det kan ikke være kø nå, tenker jeg. Jeg kommer der, og så jeg gikk glipp av 2 mål. Når jeg kom ut igjen, så var det 4-1 til Lyn. Men jeg fikk held med meg, men trøsten var jo at jeg fikk en kaffekopp. Og en Snickers. Og kampen endte 7-2, tror jeg. Han nummer 10 på Lokomotiv Oslo skårte jo fra omtrent samme distanse igjen. Stod der som jævla Erik Cantona på midtbanen og bare tok til seg hate fra Bastionen. Overraskende bra nivå på supportergruppa også. Og jeg kan bekrefte at det er 20.000 tomme sete, så jublet for Lyn. Hver søndag. Ok, det er kamp i dag. Jeg ble ikke tatt ut. Og for å, bare for å vise at jeg er større enn klubben, så møtte jeg opp halvveis ut i første gang. Jeg er spent på hvordan det går uten meg. Spilt 44 minutter. Det er 4-3 til Emblem, og han Erik har akkurat satt inn seg selv i Kjetil Rekdal stil. Ok. Skal slutte å prate om disse kampene her. Det er noe virkelig positivt å meddele. Sjekk ut hvordan kampen endte selv. Det er på internet. Det er ikke. Jep, ok. Mm.